Tida har gått, og nå vi i sentrum av Ulan Bator. Atso har fått en slags pris. Han har vært... Min bror. Ja, ok. Han har i hvert fall vært lærer i 35 år, eller 25 år. 35. Og fikk pris av presidenten i Mongolia i dag. Ja. Og han skal komme hjem til oss og vise fram prisen litt senere. Ja. Nå skal vi besøke Anshu, som jobber i her svære huset her. Søskenbarn. Søskenbarn, ja. Ja. Og vi har også vært og sett på utenfor parlamentsbygningen. Der det en slags markering av begynnende Nada med masse nasjonaldrakter og dansing, høy musikk og knallvarmt da. Ja, Så 29 grader. Så nå var det greit å komme seg i skyggen. Vi skal gå dit. Min søskenbarn jobber her. IT-ingeniør. Altså rundt her, sånn, det mongolsker her. Altså rundt her, det pub. Ja, skal vi se.